Kick the dust off your back, don't look back. Give all the doubters, you know, a fake heart attack. Hei, folkens! Da er jeg endelig fremme i Berlin. I dag blir det en reisevlogg. Jeg har nettopp kommet til Berlin, skal være her frem til i morgen. I kveld skal jeg på pressekonferanse med Sharon Stone, som er en utrolig flink og dyktig skuespiller. Hun skal være ansikt utad for Restylane, som er et skjønnhetsmerke. Nå har jeg nettopp sjekket inn på hotellet, og this place is fucking great. Altså, sjekk. Altså, her må jeg ta en MTV Cribs, altså, folkens. Fordi dette stedet her er bare helt vilt. Sjekk hvor mye plass jeg har. Helt alene, liksom. Altså, hallo! Så nå skal jeg bare freshe meg opp litt. Og så skal jeg ned i resepsjonen igjen og møte noen av de andre som jeg skal på pressekonferansen med. Så vlogges vi derfra. Nå skal jeg på favorittbutikken min i hele verden, Primark. Og det fant jeg ut i går at de har på her i Tyskland, så da er det bare å shoppe i vei. Jeg har tatt veldig pene bilder. Fikk et par kommentarer? Ja. Ferdig på Sharon Stone! God morgen! Nå har jeg nettopp våknet. Eller, det var ikke akkurat så fabulisert uten jeg våknet. Men jeg våknet for kanskje en halvtime siden. Våknet 6:10, og nå er jeg klar for å gå ned til frokost. Litt fyllesjuk. Det ble ganske mye drikk i går. Det var utrolig gøy. Fikk møte Sharon Stone, stod og skravlet med henne. Og hey, hey girl, how are you doing? Nå skal jeg få ned og spise frokost, og så vet jeg ikke hva jeg skal til det. Nå er det Primark round 2. Nettopp smoothie cup of my life.